Hvem hadde mest draget på kvinnene av dere? Det var meg. Det var deg. Men det var fordi jeg da var tynn og hadde sikkert mer selvtillit på akkurat det området. Så akkurat der vant jeg, liksom. Det bekrefter du. Ja. Dette blir jo et hypotetisk spørsmål. Om dere hadde vært søstre istedenfor brødre, hvordan ville dere vært da, tror du? Ganske vulgære. Jeg tror jeg har hatt litt sånn horete klær og sånn. Vært litt sånn der rappe i kjeften og røyka mye og vært litt sånn den typen. Altså det jeg tror Fredrik lurer på, er om vi hadde vært like gode venner. Sånn, ja. Vi hadde sett ut som horer og røyka. Jeg prøvde bare å svare. Rett på utseendet. Nei, jeg tror vi hadde sett ut som horer. Det tror jeg nok. Jeg føler at vi hadde delt mer enn det vi gjør nå med hverandre, og dermed kanskje ikke vært klart å holde ut med hverandre så lenge. Nei, kanskje ikke. At vi hadde liksom vært sånn... Fordi det er så mye dere ikke deler? Ja, for vi holder litt igjen. Derfor så føler jeg at liksom vennskapet kan vare lenger, da, på en eller annen måte. Jenter lager så mye drama også. Jeg føler at vi hadde laget mye mer drama, mens nå bare feirer vi det under teppet. Mens de liksom skal komme til bunns og finne ut av det. Vi feirer under teppet som ekte mannfolk.